Nå vil jeg at du skal ta stilling til om du skal studere dette studiet alene eller sammen med andre. Dette studiet har en individuell eksamensmappe som du skal gjøre oppgavene på egen hånd. Men likevel så oppfordrer vi deg til å få deg en læringsvenn å jobbe sammen med. Vi er tilhenger av sosiokulturell læringsteori, der vi tror på at man lærer seg ting bedre og raskere ved å diskutere med andre, i stedet for å sitte alene og finne om kruttet på egen hånd. Så vi ønsker å oppfordre deg til å få deg en læringsvenn, enten én person du studerer sammen med, eller 2-3 personer du kanskje studerer sammen med. Det er helt opp til deg. Under denne videoen så vil du se hvordan vi prøver å fasilitere og hjelpe deg å finne en medstudent å studere sammen med. Det er mange kriterier å velge ut fra når du skal velge deg en læringsvenn. Det første mange tenker på er kanskje dette her med fysisk. Har du en kollega på jobben som tar dette studiet sammen med deg, så er det nok veldig lurt at dere danner en kollokviegruppe og jobber sammen. Men dette er jo et nettstudie, og veldig mange har ikke noen på sin skole eller i sin by som de fysisk kan møte for å studere. Så da er det et par andre kriterier som går på i forhold til inndeling. Og det er for eksempel, er du heltidsstudent, kan du studere hele dager på dagtid? Ja, hvis du finner andre studenter som kan studere hele dager på dagtid som deg, så er det et lurt person å kanskje samarbeide med. En annen setting er kanskje at man vil studere på ettermiddagstid hvis man er i full jobb. Og der erfarer vi at det er lurt å skille mellom to grupper. Det er de som er typ interessert i å studere fra klokka 4 til klokka 8 på kvelden, og blir ferdig med studeringen ganske tidlig. Men så har vi også den andre kategorien, typ småbarnsforeldre, som først trenger å få i mat til ungene og familien, og så legge barn før man kan begynne å studere. Så den andre kveldsgruppa, det er de som kan studere fra 8 til 24 for eksempel på kvelden på hverdager. Og så er det noen som velger å sette inn trykket i forhold til studering inn i helgene. Og da er det lørdag og søndag som går i gjelder. Erfaringsmessig så er det veldig mye flere studenter som studerer på en søndag enn hva det er på en lørdag. Men det å finne seg en læringsvenn som da studerer i helga og ønsker å ha samarbeid i helgene. Så hvordan få til dette samarbeidet da? Det er flere måter å kunne gjøre det på. Det naturlige er sannsynligvis et videomøteverktøy. I en video som ligger under denne, så vil vi vise eksempler på forskjellige videomøteverktøy som dere kan møtes i, dele skjerm og samarbeide og forklare hverandre. Men husk, oppgaven som skal leveres skal veldig ofte være individuell. Så da må dere ikke finne på å lage nesten like oppgaver, eller for Guds skyld, ikke levere den samme oppgaven. Det blir fusk, og det blir stryk. Så skill mellom dette her, mellom å samarbeide og levere det samme produktet. Det er to vidt forskjellige ting.